Hedjort. Bado. Trond Olsen peker. Vil gjerne ha ballen. Passning som han ikke klarer å ta med seg i løpsretningen med en gang, Trond Olsen. Nye muligheter her. Bado på vei forbi Ødegaard. Bado, se her da! Treffer! En vanvittig enkeltmannsprestasjon av Bodø-Glimts beste spiller, Bado. Tredje tippeliga-gålet for senegaleseren denne sesongen. Og dette var utsøkt. Dette var snadder. Dette var en festskåring på fotballens festdag. Sørg for at de er i topplag også. Her kommer Bado, og Asemi får den på bakbeinet, hadde jeg nær sagt. Konradsen. Og så er det 2-2! Bado! Ja, hvilken første omgang har vi fått her på Aspmyra? Bado sørger for at Bodø-Glimt igjen har hentet inn en oddledelse. Som han gjorde det to ganger i Skien i fjor. Nå er det på Aspmyra, og her får han jo stå mutters alene. Og godt i løpet av første omgangen, men det er en fullt fortjent ledelse som det ser ut til å bli ut av første omgangen. Sterk Bado. Veldig sterk, og får lov å gå i situasjonen. Og så bare trer han ballen inn i krysset. Pappa Bado på lekkest mulige vis. Etter først å ha vist utrolig rå styrke i to dueller. Og derfor jeg sa det som det ser ut å bli ledelse til pause. Det var bra vi la inn den. Fantastisk gjort av Bado. Det er et oddlag som vil ha et frispark i forkant av situasjonen. Får ikke det. Steffen Hagen, fint ut til Sjala, som kommer masse løp med stor besluttsomhet. Innlegget alt for høyt for Jonsen, og til inn evne til Londa. Bado. Ja, dette er ikke spilleren man skal slippe til i sånne situasjoner! Pappa Bado til 5x20 i snil! Har du sett på maken? Men nå må jo Odd lære leksa. Du kan ikke slippe til denne spilleren på så enkelt vis. Har vi snakket om Jonsen? For en skåring! Har vi snakket om superlativ med Frode Jonsen, men maken til midtbanespillet Bodø-Glimt har. Det er helt fantastisk. Se, han får ballen på egen halvdel. Drar ned på denne dødballen. Skal skape trøkk da med enhver anledning Glimt. Christian Briggs løfter denne fram. Bråtveit roper. Bokser rett i beina på Bado, som får avsluttet i mål! Der sitter han for Bado! Hans syvende i tippeligaen denne sesongen, og det er kontrollert! Og det er meget godt utført av Bado. Får det en her. Per Christian Bråtveit ut og bokser, så får han ikke bokset den lenger enn til Bado. Og med fire mann rundt seg, så får han avsluttet
kontrollert ned i hjørnet. Badou. Så Blås med først på ballen. Brix header inn i feltet igjen, og det kan få ballen unna. Olsen. Ut til Badou. Og Ånestad på seg. Kommer Berntsen. Finner ingen medspiller, og igjen ropes det på hens. Badou skårer! For en Glimt! Strålende gjort av Papa Ndiaye! Med kunstnernavnet Badou. En herlig detalj av Daniel Berntsen i forkant. Innlegget blokkeres, men Badou plukker opp og banker ballen ned i hjørnet. Og det målet er så mye viktigere for Glimt. Ja, det er det jo ikke. Det er forstått ganske viktig på samme tempo for det. Ikke å glemt min nok et hjørnespark. Tar den kort. Olsen. Det satt noe til Badou som får den stangen. Badou som har slitt som en form av i det siste. Nå får han et litt utløsende mål. Femte trippeliga skåringa til Glimt-spilleren. Ser Trond Olsen som må bruke høyre foten. Så er det Chateau som... Bajic mått ned i knestående etter første omgangen, så har vi. Var en kampen ut av Montreux. Nå skal vi få se Aaron Samuel. Er det han som skal punktere kampen for Sarpsborg? Mange spørsmål som venter på svar i det her nøkkeloppgjøret for hjemmelaget. Der tar Chateau en sjanse, og det gir Badou en mulighet. Og skuddet da! Det er vakkert! For et kremmerhus da av Badou! Dwayne Kerr er etterlatet uten en mulighet til å stå imot det prosjektilet som suser inn via hans kanvel. Og i krysset bak keeperen. Så igjen bort og takke trenerapparatet sitt. Papa Alion Ndiaye, kunstnernavn Badou, som vi har vært inne på. Gjort av Papa Badou. Så drar han av en mann til og kommer til skudd og skårer. Det er Papa Badou i et nøtteskall. Glitrende gjort av sjefen og stjernen på midten hos Jan Halvor Halvorsen. Ja, vi hadde han som en av mange potensielle stjerneskudd i det nye prikka laget. Kanskje det aller, aller største foran sesongen. Han har innfridd nettopp på grunn av det han gjør er et enormt... 16 meter til Bodø Glimt. Sliter Haugesund med å tre ballen igjennom. Så har de prøvd mange ganger med innlegg, spesielt fra høyre. Men da har stort sett Bodø Glimt renska unna. En god ball fra Lajab til Brix. På tvers, dette her er strålende Bodø Glimt angrep. Og en meget pen scoring på to. Dobla ledelsen for hjemmelaget. Skåret masse mål forrige sesong i første divisjon. Badou. Dette er hans andre da i året.